det stilig når du slipper begge hendene. Det stilig når du kalver og kald. Det stilig når du plystrer mellom tennene. Det stilig når du skrenser der du skal. Og nå han her, den vaskeekte stuntmann fra Norge, kan vi vel si. Og når vi slår opp i engelsk-norsk ordboken om hva stunt betyr, Arne Berg, så det kunststykke, særlig anstrengelse, kraft, utfoldelse. Og det vel akkurat det du driver med, eller hvordan vil du forklare stunt? Ja, det god, god dekning for ordet, det det. Men selve ordet, det menes vel noe uvanlig noe. Og hvis du da skal oversette uvanlig i ordet stunt, så blir vel det nok så riktig det du sa der. Ja. Og det du driver med vel temmelig uvanlig i alle fall. Ja, uvanlig. Kan du forklare hva det hva gjør du? Vel, litt av hvert. Man hopper fra bygninger, krasjer biler, går gjennom flammer. Akkurat nå så har jeg, som du ser her, litt sår grann. På hendene. Det ble litt. Så lite, det ganske store sår, synes jeg. Det ble noe varmt der inne. Var det gjennom flammer? Ja, det gjennom en 20 meter lang flammetunnel. Der bør jeg helst være inne i 5 sekunder. For at, har du vært der i 6-7 da? Det, jeg vet ikke hvor mange sekunder det var, men det ble muligens det sekundet litt for lenge der inne. Da ble brant det. Du har vært med på ja, det som vi kjenner her hjemme, James Bond-film. Ja. Hva gjorde du der? Du, jeg var bare, holdt jeg på å si, en ekstra i forhold til de stuntmennene som har jobbet der. Det er mange filmer, og det mange stunt, og det vanskelig. Og så si om han har vært en stuntmann, eller om han bare har vært en hjelpegutt på filmen. Men faktisk jo det at man fikk jobb som stuntmann på filmen, og det blir kalt som stuntmann, og det godt nok. Hvordan holder du deg i form, for å si det slik? Driver du daglig fysisk trening? Ja, daglig fysisk, helst psykisk trening, for å holde det psykisk oppe. Men også fysisk, selvfølgelig. Det stilig, når du slipper begge.